Nei, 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 nei! Inte et gull til Norge! Gull til Norge, Sverige fortila. Tines mesterskap, velkommen til Aftershow. Hans-Christer Holund får sin velfortjente gullmedalje. Vi har snakket med verdensmesteren. Ja, nå har ikke jeg vunnet så mye skirenn de siste 10 årene. Og vinne et VM-gull på femmil, som kanskje er den, en av de største øvelsene i VM. Å gjøre det på den måten, det er litt uvirkelig, altså. Og det er stort. Norge! Det finnes bare en sjurøte! En sjurøte! En rørt Holund der, det var jo som å se Jon Olsson i Valle Fiemme i 2013. Det er nesten det verste jeg har sett. For et løp. Og ja, vi var i Valle Fiemme i 2013. Da trodde vi ikke på det, og det gjorde vi sammen at det ikke i dag heller. Når begynte du å tro på at det her utrolig kunne faktisk skje? Nei, jeg sa det underveis der at hvis han har mer enn 1 minutt og det er 15 kilometer igjen, da tror jeg han tar det. Og det hadde han, og han tok det. Og en som holdt på å ta igjen, det var Aleksandr Bolsjunov, som skapte full forvirring etter målgang. First, Aleksandr was not on the start list. Why? Сначала это не было в старт-листе, почему? У меня было большое желание, но вначале тренер решили, что не побежим, то что уже много гонок. First, we decided with the coach that we decided with the coach that we wouldn't participate because too many races already done. Спасибо Елене Варенне, которая сегодня с утра сказала, то, что если большое желание, то ты должен бежать эту гонку и съездить. But thanks to Елена Валерьевна Вяльбе, the president of the Russian Ski Federation, she told me in the morning, if you have a strong desire, let's participate, let's take this chance, otherwise later you will regret about that, for not participating. Bolsjunov skulle jo altså ikke gå, men så kom han inn for Tjervotkin veldig pussig. Veldig pussig, og vi fikk jo høre at Tjervotkin var syk. Men så spurte jeg Bolsjunov om det, og han sier altså nei, han var ikke syk, det var bare Velbe som gikk ned. Og var det en bløff? Tydeligvis en bløff, eller i hvert fall et lite tegn på at Velbe har litt makt i det russiske langrennslaget. Makt har kanskje vi sunnmøringer på Gunde Svan også, for han har begynt å snakke sunnmørsk. Nå har jo jentene taget det desto større kliv frem mot enn hva gutta har gjort innan, så nei, det er moro å si, damene går så bra. Løypa der, så det var moro å si, det var første gangen hun vann. Det var stort. Philip Gard, hva synes du om Gunde Svans norska? At det er pinsamt at han skal behøve prate norska, med tanke på at han er jo den største svenske åkeren gjennom alle tider. Han kommer hit, han skal representere Sverige. Vi skal egentlig bli litt stolte over ham. Da bør han prate norska, som alle andre gjør i denne staden. Nei, det er ikke bra, Gunde. Jeg tykker det er merkelig. Jeg har aldri hørt honom prate på det her sättet. Jeg vet ikke om han er påverket av at det er så himla mye normen her i Seefeld, men det er veldig konstig. Gunde Svan, han var jo VM-kongen her i 1985, men det kommer snart nye mesterskap og nye stjerner. Hvem blir kongen, dronninga i 2021? 2021 for herrer, det blir i hvert fall Johannes Høstflot Klæbo. Med mindre Bolsjunov skulle finne på et eller annet fryktelig der sånn. Dronninger, der er jo en del å velge mellom. Går han å tippe Frida Karlsson, men jeg tror kanskje at Therese Johaug blir røff å slå der opp. Og kanskje kommer Stav Skistad og Monica Skinder som et lyn fra klar himmel. Are you the new big star from Poland? I don't think so. The new Kowalczyk? I don't like when I have this... Pressure? Yes. No. Who do you think is the biggest talent, Monica Skinder or Kristina Stava Skistad?
For the start, Kristin is much, much better, but... She's older. Only 2 years. It's not that much. I think that until 3-4 years, we will meet in the bigger competition, and then we'll be. Kovacic og Johaug har like mange verdenscupseier, og nesten like mange individuelle gull. Hvem størst? Ingen kommentar. Hvem størst? Ingen kommentar. Kovacic har også litt spesiell oppfatning av det. Who has the biggest career? Justyna Kovacic or Therese Johaug? Oh, I think that this is not to tell, because Therese is from Norway, is other way. Justyna was from Poland, Justyna start everything from no one and from nothing. That it's, I think that good that was good athlete was me, now is Therese, was married, was Virpi Kuitunen, that is the most important. How is your relationship to Therese? Oh, I don't see her 1 year. Yesterday I was on the track and see, but I don't see her 1 year. That is no relationship. Vi startet programmet her med afterski-legenden Eva Uretsch. Dessverre klarte ikke hun å ta den medaljen som hun drømte om. Nei, det gjorde hun jo ikke, men hun rakk heldigvis å bli en afterski-legende da. Det skal ikke så mye til, men hun er jo så sterk og så eksplosiv at hun tror hun kan slå Marit Bjørgen. Ja, det... Så banko. Sånn for real. Ja. Bare se her. Who do you think is the strongest woman? You or Marit Bjørgen? Marit Bjørgen, for now. But are you sure? I think, yes. I'm going to beat her. Yes. If it was a fight between you, oh. Who would win? That was tough. I don't know. Maybe me. Yeah. Maybe her, I don't know. Why are you so strong? Everyone thinks you are the strongest woman in cross country. I don't know. This is genetics, I think. And also a lot of fitness training. I think if you get good at genetics and work hard for that, you're strong. Yeah? Yeah. En vi ser overalt her i C-felt, og ellers i langrennsmiljøet, det er jo Gro Eide. Faktisk akkurat nå er ikke her, men du ser overalt. Ja, Gro Eide ser vi overalt. Men det var en gang hun svikta, det var da Johannes Høsvold Klæbo trengte hun som mest. Dagbladet har bildet. Vi tar for det etterpå. Gro, du er kjent for å være overalt, men det var ett unntak da Johannes ropte «Hvor er Gro etter her i stafetten?» Hvor var du da? Gud hjelper meg, hvor var jeg da? Ja, det var jo 4 løpere her da, som det er en stor mikszone hvor den treffer media, så var jeg langt unna, eller? Jeg husker ikke. Det er første gang jeg opplevde. Klarer Johannes seg uten det? Ja, det tror jeg helt klart han gjør. Han er en voksen gutt som klarer seg fint, men jeg er vant at jeg er rundt da når det er sånne settinger som det her. Når Tor Gåta skal trekke frem min historie fra det VM-et her, hvilken tror du han trekker frem da? Da tror jeg det må være at dette var VM-et lagtaktikken virkelig fikk sin revansj i langrennsmiljøet. Og så fikk jo Holund sin revansj, det var jo helt magisk. Det var nesten utrolig egentlig. Ingen hadde trodd det, ikke jeg i hvert fall. Kanskje ikke Gotas heller. Her er i hvert fall dagens Gotas. I Oslo i 1982 så begynte Bill Koch å skjøyte med ett bein, såkalt ettbeinskjøyting, så økte det utover i 1982-83, og det var jo zoner mot å skjøyte. Du måtte stake eller skjøyte, ja, ikke støyte overalt, men så i VM i Seefeld i 1985 så ble det frislipp for alle stilarter, og skjøyting ble lovlig der. Det er første gang i VM at det var skjøyting. Det var noen som fortsatt gikk diagonal da, men da ble angrepssporten forandret, for fra 1986 så ble sporten delt i klassisk og skjøyting, men frislippet skjedde altså da i VM i Seefeld 1985. Jeg var der selv og så hvordan løpera gikk rart, for da hadde de korte staver. Gunnar Svan drev og tullet med en lang stav, og gikk da fort på flatene der, og da ble det forbud mot å gå med en stav. VM er over, folk forsvinner. Litt deilig, eller? Ja, det er jo litt deilig, for det har vært et langt og godt mesterskap. Og 10. mesterskap med norske øyne. Vi kan glede oss over det til Oberstdorf. Ja, jeg tror det skal bli vanskelig å toppe det til Oberstdorf, men vi får se hva vi får til. Vi er i hvert fall ikke tilbake før 2021. Takk for at du så på. Adjø. Få
folk står i kø her i Seefeld. VM er i gang. La festen begynne. Carl Gustav! Carl Gustav!